Kanal Digital viser deg. Koble harddisk til den lille hvite dekoderen. For å koble den lille hvite dekoderen til en harddisk, bruker du en USB-kabel mellom de to. Stikk kabelen inn I USB-porten til harddisken, og den andre enden I USB-porten til dekoderen. Enkelt og greit. Det noe annet vi kan vise deg?